God dag alle sammen. I dag har jeg lyst til å fortelle dere litt om hva som kommer til å skje med innkreving av bompenger fremover. De fleste vet jo det at vi kan velge strømleverandør i dag, hvem vi vil kjøpe strømmen av. Og det er i mange tilfeller mer og mer private firmaer som selger strømmen som disse kraftverkene produserer. Det samme kommer til å skje nå i bompengeinnkrevingen. Operatørene av disse bompengeringene, de er pålagt å selge ut kundemassen sin til private. Per i dag så er det altså 4 utlandske selskap og 1 norsk som har søkt om å få kreve inn bompenger, i hvert fall for Vestland, så vidt jeg vet. For Vestlandet så er det Ferde som står for innkreving av bompengene. Og når det nå blir satt ut til private, så kommer 1,75% av regningen din til å gå til den leverandøren du velger som skal selge deg denne AutoPASS-brikken. Det som er det rare oppi dette her er at Bergen i siste bystyremøte stemte for den såkalte byvekstavtalen, der det kommer mer penger fra staten til bybane og sykkelstier og gangveier og alt dette der. Og 55 millioner av de pengene skal gå til reduksjon av bompenger i Bergen. Ferde, de krevde inn i 2019 3,4 milliarder kroner. Vi får altså 55 millioner til reduksjon av bompenger. Hvis du tar 1,75% av 3,4 milliarder, så får du sånn rundt regnet litt over 60 millioner kroner. Vi skal altså ta imot penger fra staten, 55 millioner, for å redusere bompengene med den ene hånden, samtidig som vi skal betale private litt over 60 millioner for å kreve inn bompengene. Vi har jo, de fleste av oss har jo trodd at bompenger skulle være for å finansiere veier, men det er jo ikke tilfellet lenger. Så nå spør jeg dere om det er greit at private, at vi skal putte penger i ræva på private når vi passerer en bompengering i tillegg. Takk for meg.